Nå blir det langtur. Jeg tenkte å ta med turen til Østensjøvannet, eller jeg starter her på Tøyen, og så blir det til Østensjøvannet, videre til Nøklevann og tilbake igjen. Jeg tror det skal bli en bra tur. Sitter på bedre stoler. Mye is fremdeles i skogen. Det er ikke noe vits å... Da er det uforsiktig. Jeg tar og går på de glatteste partiene. Sånn, det var den turen, og det var en helt super tur. Takk for nå.